La meg først få lov å kommentere Marit Arnstad sitt innlegg. Det slik at den forrige regjeringen brukte 400 milliarder mindre i løpet av den perioden man satt, enn det handlingsregelen tilsa at man kunne bruke i den perioden. Vi lå altså godt under, og vi senket altså regelen for hvor mye du kunne ta ut i løpet av den perioden. Og jeg ble litt forbauset over å høre Senterpartiet forsøke å lekse opp om ansvarlig økonomisk politikk for å få budsjettet for 2021. Så var Senterpartiet det eneste partiet som brukte betydelig mer penger i Stortinget, nesten 40 milliarder mer enn samtlige andre partier la seg, som lå omtrent rundt det regjeringen hadde lagt opp til i balanse. Så det ville altså vært noe mindre handlingsrom hvis vi hadde fulgt Marit Arnstad for 2 år siden, i stedet for å følge den regjeringen som den gangen satt. I tillegg så fastsatte vi altså prinsippet design to cost for NTNU. Det betyr at vi satte en øvre maksgrense for hva vi ville bidra med, for å sørge for at man fulgte budsjettene på en annen måte. Den gangen var Senterpartiets svar å kritisere regjeringen for å kutte i prosjektet. Ja, dagens statsråd som har kuttet i samme prosjekt gikk til valg på at NTNU måtte få mer penger. Kan være at velgerne ser dette og synes det er litt rart å se det ene Senterpartiet og det andre Senterpartiet. Så vil jeg også bare minne noen som jeg har hørt nevne næringsnøytralitet om at, og jeg har sett at også næringsministeren har brukt dette om den forrige regjeringen i noen pressemeldinger. Bare lyst til å minne om at næringsnøytralitet har det lenge siden noen regjering har sagt har vært deres målsetning. Den siste regjeringen som sa det, var regjeringen til Jens Stoltenberg med Karl Eirik Schjøtt-Pedersen som finansminister. Han den siste, og han gikk av for 21 år siden. Så kanskje å ta opp retorikkdokumentene til Arbeiderpartiet nå og la være å argumentere mot Karl Eirik Schjøtt-Pedersen 21 år etter at han i oktober 2001 gikk av, og næringsnøytralitet ikke lenger var noe noen regjering støttet opp under, fordi vi ser blant annet i forskningspolitikken at vi skal stimulere de sterke miljøene for å videreutvikle det norske samfunnet. La meg da få lov å benytte anledningen til en stemmeforklaring. Høyre skal støtte forslag 1 og 2, samt 6 og 7 fra Fremskrittspartiet. Vi må innrømme at forslag 6 kunne vært formulert litt mer elegant. Vi ikke så ute av regjeringens tanker, men regjeringens handlinger. Men vi enig i intensjonen i at vi må ta grep for å ta igjen tapt læring fra pandemien og streiken, og støtter derfor det forslaget. I tillegg vil vi støtte forslag nummer 9 fra Venstre, 29 fra FrP, samt 30 og 32 fra KrF.